Hvordan var turen din over? Nei, det var kjempefint. Hadde litt dårlig fest i starten, men det var god stemning hele veien. Krusa, smilte, var deilig. Hvordan hadde du lagt opp løpet da? Lagt opp løpet? Altså, nei. Jeg la opp løpet at jeg skulle prøve å følge med de som gikk foran meg. Så når de gikk fra, så måtte jeg gå alene. Ja, var du fornøyd med løypa i år? Ja, løypa var suveren. Jeg hadde håpet at vinden hadde blåst ned noen av de verste fjellene, men det hadde de ikke. Så det var like mye fjell i år som i fjor, men det var en veldig fin tur. Det var herlig, suverent. Ja, hvordan hadde du lagt opp treninga til årets tren? Treninga? Nei, den... Jeg har vel ikke trent så mye. Jeg meldte meg på onsdag, så det var, men det var greit. Det er helt sikkert folk som er dårligere trent enn meg som kommer i mål i dag, så det var bra det. Tusen takk! Det var hyggelig! Ja.